Hvis jeg skulle beskrevet Aprila med tre ord, så hadde det vært gründerånd, pågangsmot og ikke minst genuin interesse, for det var ikke tre ord i det hele tatt. Vi startet Aprila for nesten fem år siden, fordi vi så at det var veldig vanskelig for småbedrifter og bedrifter generelt sett å få den hjelpen de trenger fra banker og fra andre. Det å få god tilgang til finansiering, arbeidskapital, likviditet eller rett og slett bare penger for å drive bedriften sin på en effektiv måte var veldig vanskelig. Hverdagen er full av uforutsette hendelser og utgifter som plutselig dukker opp. Og da kunne få tilgang til penger på 1, 2, 3 er avgjørende for små og mellomstore bedrifter i dag. De tør å vokse, de tør å satse, de tør å ansette. Og det er vi med på å hjelpe til, og det er super motiverende. Det er kanskje noe av det mest stolte av i Aprila, at vi har bidratt til å skape eller ivareta over 1500 arbeidsplasser i hele Norge, og ikke minst hjulpet 10.000-vis av bedrifter. Vi ser at vi gjør en forskjell, vi ser at pengene skaper nye arbeidsplasser, vi ser at vi kan tilby lån på en helt annen måte enn tidligere. Dette er frisøren på hjørnet, det er bakeren som baker bollene til lørdagskaffen din, ikke minst snekkeren som hjelper til med å fikse barnerommet ditt. Dette er ryggraden i den norske økonomien.